Ja, mine damer og herrer, da er tiden inne. Vi beklager for at det ble litt forsinka, men nå er vi i gang. Jeg vil takke alle for en fin dag i går og en fin frokost i dag tidlig. Mitt navn er Morten Frakkeneng, og jeg har fått den ære å åpne Salongfestivalen 2010. Og her skal det bli frakt, for her har vi alle sjangere. Vi har hiphop, norske folkeviser, rock'n'roll, vi har poesi og mye, mye mer. Så her blir det kubler og fisk. Så da vil jeg da begynne å åpne Salongfestivalen 2010. Poesi er ikke for å bli. Hjertelig velkommen alle sammen.